Vi er her for å feire den første kartleggingen av hele menneskets genom. Dette er utvilsomt det viktigste og mest makeløse kartet menneskeheten noen gang har produsert. I dag lærer vi det språket Gud brukte da han skapte liv. Med disse bevingende ordene ønsker jeg velkommen til deg, Dag Unnlind. Takk. Du er professor i medisinsk genetikk og avdelingsleder på avdeling for medisinsk genetikk på Oslo universitetssykehus. Og du har også skrevet boken «Dine geniale gener», fortellingen om vårt arvemateriale og tidenes største medisinske revolusjon. Før vi tar den samtalen, Dag, vi skal ha, skal vi bare høre på den siste delen av talen til Bill Clinton, som viser jo også litt hvilke oratoriske evner denne mannen hadde. Det synes jeg vi skal gjøre. Det høres ut som en god plan. Da kjører vi løs. With this profound new knowledge, humankind is on the verge of gaining immense new power to heal. Genome science will have a real impact on all our lives, and even more on the lives of our children. It will revolutionize the diagnosis, prevention, and treatment of most, if not all, human diseases. In coming years, doctors increasingly will be able to cure diseases like Alzheimer's, Parkinson's, diabetes, and cancer by attacking their genetic roots. Just to offer one example, patients with some forms of leukemia and breast cancer already are being treated in clinical trials with sophisticated new drugs that precisely target the faulty genes in cancer cells, with little or no risk to healthy cells. In fact, it is now conceivable that our children's children will know the term cancer only as a constellation of stars. Ja, det sa president Bill Clinton da han den 26. juni for 22 år siden kunngjorde fullføringen av det humane genomprosjektet. Da hadde 1000 forskere i 6 land jobbet i 10 år med å kartlegge de ca. 20.000 genene i mennesket. Vi er vel fremdeles et godt stykke fra å kurere Alzheimer, Parkinson og diabetes, Dag. Ja, det er helt klart at den er preget av stundens glede, tror jeg. Men samtidig så tror jeg det er viktig å... Jeg synes det er en som har sagt, som en klok mann en gang har sagt, er at når det gjelder store oppdagelser, så har de det med å bli overvurdert på kort sikt og undervurdert på lang sikt. Og jeg tror at det fort kan vise seg å være tilfelle også med kartleggingen av humane genom og genteknologi. Mm. Og at det er først nå, i disse dager, vi begynner å, hva skal jeg si, høste av det arbeidet som ble lagt ned den gang. Ja, ikke sant? For nå, nettopp for det har tatt et par og 20 år, for dette var jo grunnforskning. Det kostet 10-15 milliarder kroner å gjøre dette arbeidet for å kartlegge det menneskelige genomet. Ja, jeg tror det var enda mer, men i hvert fall det var fryktelig dyrt, og det er klart at det var ikke noe du kunne gå rundt og tilby den enkelte pasient og få kartlagt genene sine. I dag så gjør vi dette som en del av helsetjenestetilbudet til pasienter i Norge. Mm. Og til en pris som... Til en pris som er en slik og ingenting sammenlignet med datidens... vi snakker liksom noen 2000-lapper versus milliarder. Ikke sant. Så her har jo den... genetisk revolusjon koblet mot IT-revolusjonen, ja. Gjort enorme endringer som selv ikke Bill Clinton kunne forutse. Nei, det er klart at teknologiutviklingen innen de teknologiene vi bruker til å kartlegge gener, den har vært helt uten sidestykke. Og parret med utvikling på IT-siden, som har vært nødvendig for å tolke, det er jo veldig mye data i disse genomene våre, så gjør det at vi nå i dag kan stille diagnoser på et presisjonsnivå som var helt utenkelig bare for noen få år siden. Dag, vi skal gå videre inn i denne samtalen vår og snakke om hvilken muliggjørere som genteknologien gjør for oss, og ikke minst for helsevesenet i den medisinske revolusjonen eller den persontilpassede revolusjonen.
Men la oss gå litt tilbake til naturfagtimen, der vi lærte, kanskje ikke du og jeg da, for vi lærte knapt, jeg husker knapt jeg lærte om celler. Men når jeg gikk på skolen, så var DNA og gener, det var gresk, nesten bokstavlig talt. Men gi oss en liten innføring som du blant annet gjør i boka di, Dag. Ja, jeg skal prøve på det. Altså, den informasjonen vi arver fra våre foreldre, den befinner seg i form av DNA-molekyler. Og de DNA-molekylene er svære, men vi kan sammenligne summen av alle DNA-molekyler i en celle. Det er det vi kaller genomet, som dere sikkert kommer til å komme inn om flere ganger i denne podcast-serien. Genomet, det kan sammenlignes med en kokebok. Og det er en kokebok på hvorfor du og jeg er som vi er. Det er en kokebok som egentlig inneholder oppskrifter på hvordan vi skal lage hår, hud, hjerte, lunger. Alle de oppskriftene som gjør at disse tingene lages og at de fungerer som de skal, de befinner seg i denne kokeboken. Og totalt sett så har vi 20 000 enkeltoppskrifter, som er det som vi kaller gener ut fra denne analogien. Så har vi 20 000 ulike oppskrifter som er det vi kaller genene. Og hvis vi skal komplisere det ytterligere litt, så er det noen som har hørt om kromosomer, som er på en måte, det er egentlig bare hvordan DNA-molekylene er pakket inni våre celler. De er pakket i form av kromosomer, som vi har 46 av. Så til sammen så har vi på en måte, du kan si 46 ulike DNA-molekyler, som til sammen utgjør vårt genom. Utifra en kokebok-tanke igjen, så kan vi si at dette er kapitlene i boka. De utgjøres av kromosomer. Det er en enkel måte å si det på. Men det er en annen grunn til at det er meningsfullt å snakke om kokebok, er at måten vi faktisk leser DNA på, vi leser det faktisk som en tekst. Det er noen kjemiske, det er fire grunnenheter i disse DNA-molekylene som vi betegner med fire ulike bokstaver. A, G og C og T, for de som har spesiell interesse av det. Og når vi sitter i vår avdeling, så får vi inn pasienter med arvelige sykdommer, og så skal vi lete etter, er det noe feil i denne kokeboka til denne pasienten som forklarer hvorfor pasienten er syk. Da er vi faktisk korrekturlesere, og vi leser om en av disse bokstavene er byttet ut med en annen. Tilsammen så er det 3 milliarder bokstaver i dette genomet, så det er en ganske svær kokebok, større enn noe du får i bokhandelen. Men så det er en ordentlig stor og ordentlig, og den viktigste kokeboken vi har, og som vi har fått av våre foreldre. Ikke sant? Et par fra far og et par fra mor. Det er de vi får. Ja, vi, i utgangspunktet så har vi, det er riktig som du sier, altså du kan i praksis si at vi har to kopier av denne kokeboken, som ikke er helt like, men nesten like. Den ene har vi fått fra far, og den andre har vi fått fra mor. Mm. Og det berger oss i noen sammenhenger, fordi det kan være at du har fått en feil i kokeboken fra far, men så hvis du har fått det samme oppskriften fra mor fungerer som den skal, så kan det gjøre at vi tross alt fungerer greit allikevel med det. Så noe av problemene kan oppstå dersom begge kaller oppskriftene du har fått fra mor og far, de har en skrivefeil, og da kan det gi en typisk genetisk sykdom. Ja, hvis det er den samme oppskriften som har en feil både fra mor og far, så kan det i mange tilfeller føre til sykdom, eller at kanskje du ikke engang ser dagens lys fordi det er så alvorlig. Og dette er også grunnen til at de fleste av oss går jo rundt med noen sånne skrivefeil, noen genfeil i våre genomer, men til tross for det så er de fleste av oss ikke rammet av noen arvelig sykdom, og det kan i mange tilfeller skyldes at du da har bare en av de to kopiene. Det er en god forsikring å ha fått et genom fra mor og et fra far som dekker hverandre, kan du si. Ja, naturligvis er viselig anlagt. De siste årene som vi var inne på, så har det skjedd gjennombrudd i behandlingen av en del genetiske sykdommer, og de aller fleste av disse er jo svært sjelden. Skal vi starte helt fra starten, Dag? Altså, vi som er så heldige bor i et vestlig land og i Norge, så starter jo livet med at man blir prikket i foten, i herden, og så tappes det, eller tas noen få dråper blod, og så sendes det en til Rikshospitalet fra alle fødeavdelinger i Norge, og så starter man egentlig, måtte det kalle det, den medisinske reisen. Ja, det er helt riktig. Man har definert noen sykdommer, nå er det vel noen 20 i tallet,
som er arvelige, og hvor man mener at man har, eller det finnes god behandling som kan forhindre at disse barna blir plaget sånn som de ellers ville blitt. Mm. Og da stikkes de i foten, og i dag, så det er, selv om det er arvelige sykdommer, så undersøkes de fleste av dem per i dag med det vi kaller biokjemi, men det er mer bare en praktisk måte, hva som er enklest i det konkrete tilfellet. Mm. Men kreft er jo også et av de områdene hvor det er i hvert fall vært veldig store forventninger til persontilpasset medisin. Og vi hørte Bill Clinton nevne det blant annet. Han nevnte jo brystkreft som et av eksemplene, for der startet man jo veldig tidlig. Kan ikke du fortelle litt om den utfordringen som ligger innenfor brystkreftdiagnosen på gensiden? Jo, altså du kan si at all kreft er kjennetegnet til at det er genfeil i de kreftcellene, og som disse genfeilene bidrar til at disse cellene vokser ukontrollert. Det er liksom et klassisk kjennetegn ved kreft. Disse genfeilene, de kan komme fra to kilder, altså enten så har du arvet dem av en av dine foreldre, eller så har de oppstått i løpet av livet. DNA vårt kan skades i løpet av livet, og da kan det oppstå såkalte nye mutasjoner, og de introduserer da genfeil som i verste fall kan føre til kreft. Ja, og det er sånne ting som røyking, dårlig kosthold, være utsatt for asbest. Sollys, selvfølgelig. Så det er ikke godt, du klarer ikke å unngå at det vil kunne oppstå genfeil hos deg, men du kan gjøre noe for at sannsynligheten blir mindre. Mm, mm. Men hvis vi går til det medfødte sykdommet, ja. så er jo da det en genfeil som påvirker brystkreften, og hva er det? Nei, det er noen av oss som er født med genfeil i bestemte gener. De mest kjente er de som kalles BRCA1 og BRCA2, men det er også noen andre etter hvert som man har blitt klar over, som gir da en betydelig økt risiko for å få kreft, og hvis du har arvet en sånn fra fødselen, så snakker man om kanskje livstidsrisikoen din for å utvikle brystkreft er på 60-70%, sammenlignet med resten av befolkningen som kanskje har noe sånn, eller den kvinnelige befolkningen særlig, som kanskje har en risiko på oppimot 10% eller så i løpet av livet. Sånn at da er risikoen så stor at de kvinnene, de vil ofte få tilbud om eventuelt å fjerne bryster profylaktisk, altså forebyggende, fordi sjansen for at de får kreft i dem er så stor. Mm, ja. Det er selvfølgelig vanskelig valg for de det gjelder. Du skriver blant annet i boken din at Angelina Jolie, som de fleste vel kjenner, i hvert fall hørt om, ja. Hun gjorde nettopp det, fjernet brystene sine, fordi hun hadde en familiær høy risiko for å utvikle brystkreft. Ja. Og dette gjelder vel kanskje oppimot 5% eller noe sånt nå av brystkreftpasienter. Mm. Så det er mindretallet som har dette som en hovedårsak for sin kreftsykdom. Ikke sant? Men det finnes også medisiner for dette? Ja, det finnes også medisiner. Det har kommet nye medisiner som testes ut rundt når det særlig gjelder mutasjoner i BRCA1 og 2, altså noen sånne PARP-hemmere og så videre, som nå tas i bruk. De har tatt i bruk allerede for eggstokkreft, som også de samme genfeilene gir også økt risiko for eggstokkreft, og der er det tatt i bruk i dag. Mm. Og man forventer at det kanskje kommer også for brystkreft etter hvert. En stor diagnose, brystkreft. Endetarmskreft, eller tykk- og endetarmskreft, er en annen sykdom som også har i stor grad et genetisk opphav. Det er såkalt MSI-high-kreft, som kan forekomme, etter det jeg har lest, rundt 15% av alle tarmkreftsykdommene. Ja, du har noe som heter Lynch-syndrom, som er liksom motsatsen til BRCA1 og 2 genfeil ved brystkreft. Så har du tilsvarende andre typer genfeil som disponerer særlig for tarmkreft. Og felles for disse genene er at flere av disse genene har viktige oppgaver i forhold til å reparere skader på DNA. Mm. Sånn at det du når vi får skader på DNA jevnlig, men så har vi sofistikerte reparasjonsenzymer i kroppen som går og retter opp hvis disse oppskriftene blir feil. Men hvis du har feil i noen av de reparasjonsgenene dine, så er det større sjanse for at disse blir værende, de genfeilene, værende urettet. Ja, for kroppen vår er i forandring hele tiden. Vi får ny, altså kroppen, cellene,
fornyer seg kontinuerlig. Ja. Og da i alle disse kopiene så kan gang, det skje av og til en feil. Hver gang liksom DNA kopierer seg, for det gjør det når cellene deler seg, så kan det liksom skje en liten feil, og de bør man helst få rettet opp. Mm. Vi var litt inne på det i dag, men persontilpasset medisin er jo et veldig generelt begrep. Hvor godt det er, kan vi vel diskutere. Ja. Det er jo ikke akkurat slik at leger nå i de siste 10-15 årene har begynt å jobbe persontilpasset. Det har jo vært en ambisjon i alle år fra Hippokrates i gresk antikk 400 år før Kristus. Men nå er kanskje mulighetene litt større. Ja, det er det som jeg tenker er forskjellen. Altså, det er jo noen blir jo sinte når man sier at så jeg jobber ikke persontilpasset. Jeg, liksom, og det er klart det gjør man. Man leger flest er gode, håper jeg, til å gjenkjenne pasienten og se hvilke behov vedkommende har. Men dette betyr for meg er jo på en måte at vi har fått nye teknologier som gjør at vi kan vi får et mye mer detaljert bilde av den enkelte pasienten. Hittil så har det liksom vært ganske grove kjennetegn ved pasienten vi har klart å forholde oss til. Nå plutselig så får vi kartlagt kanskje alle genene til pasienten, og da vet vi mye, mye mer. Og det gjør det, åpner mulighetene for å tilpasse behandlingen, ikke bare til den personen jeg ser i stolen der, men hva faktisk vedkommende har inne i genene sine. Og det gjør at jeg kan treffe mye, mye mer presist. Mm. Så presisjonsmedisin er kanskje et like godt begrep som persontilpasset. Og presisjonsdiagnostikk gjennom en såkalt NGS, Next Generation Sequencing, det er jo et tilbud som er i sin spede begynnelse i Norge, og kan vi si også i de fleste deler av verden. Norge er kanskje litt på etterskudd, har i hvert fall blitt sagt at vi er det. Men Dag, det innebærer at man gjør en biopsi av, for eksempel hvis du har lungekreft, og så, eller et bryst, og så sjekker man dette i en ganske liten maskin. Ja, den ser ikke så mye mer imponerende ut enn det vi hadde for 10 år siden, men den er bare utrolig mye mer effektiv. Da kan vi kartlegge, kokeboken i kreftcellen, som da vil se litt annerledes ut enn den kokeboken man har født med. Og basert på hva man finner der, så kan det føre oss mot en mye bedre behandling i noen tilfeller. Podcast-serien Den persontilpassede revisjon har vært spennende å lage, men den har også krevd mye arbeid. Bak serien står et team med videofotograf, producer, redigerer, digital markedsfører og undertegnende. Podcast-serien hadde aldri sett dagens lys uten våre hovedsponsorer. Jeg vil derfor sende en stor takk til AstraZeneca, Bristol Myers Squibb, GlaxoSmithKline, Janssen og Roche. Besøk gjerne denne websiden vi har laget spesielt for denne serien. Webadressen er www.dptr.no. Her ligger det bakgrunnsinformasjon, og du kan ikke minst se alle videoene som er laget til hver episode. Hvis du synes denne episoden var interessant, så del den gjerne med din familie, venner og kolleger. Som alltid vil vi gjerne ha tilbakemeldinger fra dere. Ris og ros og kommentarer. Det er det som inspirerer oss til å lage dette innholdet. Du må gjerne sende meg en mail til hans@healthtalk.no. Det er altså hans@healthtalk.no. Takk for at du lytter til den persontilpassede revolusjonen. Nå har vi snakket om DNA og gener, men vi må innføre et nytt begrep. Det er epigenetikk. Det er ganske nytt innenfor forskningen, veldig komplekst, men som gjør ting litt mer vanskelig. Men hva er, la oss starte helt på basic, hva er epigenetikk? Ja, epigenetikk, det er noe som vi er helt avhengige av å ha, og det dreier seg om hvordan vi regulerer gener ved å skru dem av og på. Mm. Og det gjøres ved at det settes noen kjemiske merkelapper på genene våre, som sier at dette genet her er av og dette er på. Det betyr at om hvorvidt denne oppskriften kan brukes. Grunnen til at det er veldig viktig for oss er at mens alle cellene våre har disse 20 000 genene, eller 20 000 oppskriftene, så skal ikke alle genene bruke alle oppskriftene. For eksempel så har vi gener som da
er ansvarlig for at vi lager hår, og det er fint at de cellene fungerer i hodebunnen og enkelte andre steder på kroppen, men du har ikke lyst til å ha dem i hjernen din eller i leveren din. Der er du ikke interessert i hår. Og der er det da oppskrifter som er skrudd av gjennom det vi kaller epigenetiske mekanismer. Det settes noen sånne kjemiske merkelapper, enten direkte på genene eller på ting som virker på genene. Så det er liksom det normale, men så er det som er da vist og som har fått en veldig stor interesse de senere år, det er at miljøet vi omgir oss med, enten det er ting vi putter i oss i form av mat og andre ting, røyking eller andre ting, eller det kan være også mer da ikke-fysiske, altså sånn type oppvekstmiljø, og det kan påvirke hvorvidt disse merkelappene settes på eller ikke, altså det kan påvirke hvorvidt et gen er skrudd på, eller om det er skrudd av. Og i noen sammenhenger så kan nok det også bidra til sykdom, og det kan forklare en del menneskelige, mer adferdstrekk og så videre. Det er jo kjempeinteressant. Altså, det som går på forskjeller mellom mennesker, vi snakker om arv og miljø, men epigenetikken har konsekvenser, antageligvis i alle fall, også her. Ja, det som, jo er, ja, som jeg gjør at jeg, i hvert fall jeg synes epigenetikk er veldig interessant, det er jo at det plutselig så hva skal jeg si, vi vet etter hvert mye epidemiologisk forskning og sånn har vist oss at vi påvirkes av mange ting, og at det påvirker vår risiko for helse og mange andre ting, men vi har veldig ofte en dårlig forklaring på hvordan det påvirker oss. Og her kommer det plutselig en mulig mekanisme, altså at kanskje noen av miljøfaktorene våre påvirker oss gjennom og faktisk føre til at et gen skrus av eller et gen skrus på. For du skriver i boka di blant annet forskning på aper, og som har blitt, vi kan ikke si det, verifisert på mennesker, men det har gitt indikasjon at det er noe tilsvarende at de sosiale kontekstene, altså lederaper får lederbarn. At de sosiale, ja. Hvis, for å si det enkelt da, at de sosiale forskjellene er genetisk forankret også. Det er ikke bare miljøet. Ja, og det er jo veldig interessant, for det er jo velkjent fra samfunnsfagene at, hva skal jeg si, er du født av høyt utdannet og velstående foreldre, så er sjansen for at du selv havner høyt på samfunnsstigen vesentlig større enn om du kommer fra en mer lavstatusfamilie. Så dette går jo i arv til en viss, eller ikke helt ubetydelig grad. Og der er det altså da noen forskere som har sett på det tilsvarende i aper, som også da har noen aper som har et sosialt hierarki, litt på samme måte som vi har, altså sosialklasse 1 og sosialklasse 5, om du vil. Og har funnet ut at dette kommer hos noen av disse apene, så ser du epigenetiske forskjeller veldig tidlig. At er du barn av en lavstatus ape, så blir du født med et annet epigenetisk mønster. Altså det er forskjell på hvilke gener som er aktive, enn hvis du kommer fra en høystatus ape. Og det er noen sånne interessante observasjoner som skal bli spennende å se om det kan gjelde også hos menneske. Mye godt arbeid har gjort, og mye godt arbeid gjenstår her, men det er mer komplekst. Livet er mer komplekst enn man kanskje tror i utgangspunktet. Absolutt, og dette er jo også i forhold til denne podcast-serien som fokus på kreft, så er det jo også epigenetikk er jo også en mekanisme for kreftutvikling. Nettopp. Vi finner i kreftceller at det har skjedd endringer i det epigenetiske mønstret ved at gener som skulle vært skrudd av, er skrudd på, eller omvendt. Så begge deler er kjente mekanismer for sykdomsutvikling også. Som gjør at kreften da bidrar til at den løper løpsk og ikke som vanlige celler dør på vanlig måte. Ja. Men det var et godt stikkord, Dag. Vi må begynne å snakke litt mer om kreft, for som du skriver i boken din, alle kreftceller har en genfeil. Kan ikke du bare fortelle litt mer sånn om kreften som en sykdom, dels som vi var inne på, dels er den arvet og dels er den ervervet, og hvordan er det denne kreften fremstår? Hva skal jeg si, kreft, sånn som jeg ser på det, er jo en sykdom av DNA, om du vil. Altså det er jo et uomtvistelig faktum at kreftceller har skader på DNA som fører til ukontrollert vekst, og det vi vel nå ser tilløp til innen kreftbehandling er at det
kanskje, og vi har vel nettopp hatt et eksempel på en medisin som har blitt godkjent, ikke fordi den er ikke blitt godkjent for en bestemt krefttype, sånn som vi vanligvis definerer det, i betydningen at den er godkjent for lungekreft, men ikke for nyrekreft og så videre, som er det vi er vant til. Men den er godkjent for alle som har en kreft med en bestemt genfeil. Og det er jo mange som tenker at det er den veien vi kanskje beveger oss, at det er ikke lenger... Vi kommer ikke lenger til å ha behandlingsprotokoller som går på en for tarmkreft og en for brystkreft, men vi kommer til å ha behandlingsprotokoller som går på alle som har den type genfeil i kreftsvulsten sin, de skal i den løypa, mens de som har andre type genfeil skal i en annen løype. Mm. Men det handler om, som du sier, at en type kreft kan oppstå i uavhengig om det er lunge, bryst eller tarm, ja, eller andre steder, og da behandler man jo ikke dette, da behandler man dette, jeg håper å si, agnostisk. Ja, ja, og vi har jo allerede eksempler på såkalt off-label-bruk, altså at du bruker det på andre indikasjoner, men ofte da som ledd i kliniske studier og så videre. Nettopp. Impress-studien, som vi kommer inn på i de neste episodene, er jo nettopp en sånn studie som nå skyter fart, hvor alle kreftpasienter i Norge som ikke har mer behandling å få, de kan da komme inn i denne studien og så teste ut medisin off-label, som det heter, altså som ikke er godkjent for, for en konkret diagnose, kanskje som gjelder dem, og så ser man konsekvensen eller resultatene av det. Ja. Ja, veldig spennende. Det er veldig, veldig spennende. Vi var litt inne på det, men i denne studien så tester man jo da for alle disse pasientene et tilbud om gensekvensering. Mm. Tror du at det kommer til å bli et tilbud til alle kreftpasienter, eller må vi vente til vi eventuelt har fått en metastatisk kreft? Nei, jeg tror på sikt så er jeg ganske overbevist om at dette kommer til å bli et tilbud som flere og flere pasienter får, og det tror jeg bare man må regne med, og du kan si at det er jo mye som kunne tale for at mens impressstudien liksom fokuserer på de som har kommet ganske langt i sitt sykdomsforløp, at dette er noe man burde gjøre veldig tidlig. Så jeg tror jo at det jeg kjenner det fra liksom medisinsk genetikk, altså de sjeldne arvelige sykdommene, så er det vi ser er jo at mens det tidligere så var liksom gentester noe dyrt og komplisert, som gjerne var siste ledd i en utredning som hadde strukket seg gjerne over mange år for å finne ut hva som feilte pasientene, så skyves det lenger og lenger fram i behandlingsforløpet, og vi nærmer oss liksom hvor det er det første du gjør. Når du har en mistanke om en alvorlig arvelig sykdom, så er det første vi gjør er å gjøre en omfattende gentest, og i dag så gjør vi det blant annet ved å kartlegge hele genomet til pasienter i en god del tilfeller. Exakt. Og det jo før jo bedre, men det har jo et kanskje en ikke bare kanskje den har jo en stor økonomisk og en arbeidsmessig implikasjon dersom alle kreftpasienter i Norge det er få tilbudet. Det er klart det er mye både sånn kost-nytte-effekt og ting som skal på plass men hva skal jeg si, forskningen og kunnskapsgrunnlaget går jo fryktelig fort om dagen, sånn at det vil overraske meg veldig om ikke dette med å gjøre litt mer omfattende gentester er en rutine om ikke så alt for mange år. Vi snakker jo på denne måten om det disruptiv teknologi, for det er jo dette dreier seg jo egentlig om disruptivitet, altså det er et godt engelsk ord, men hva skal vi oversette det til norsk på? Ja, det er et veldig godt spørsmål. Det har jeg også klødd meg i hodet. Jeg har til og med kontaktet min gamle klassevenninne Helene Uri om det. Spurte jeg om hvordan oversetter jeg dette. Språkrådet har vel sagt noe som heter fortrengningsteknologi. Det sier jo noe om den ene siden av det. Altså at det kommer nye ting som fortrenger ting. Men det er jo noe med at jeg synes det er interessant forskning som har vært gjort rundt det, som sier noe om at når teknologier er så radikalt endret som disruptive teknologier er, da, så har det med å dukke opp
nye former for... Det har det med å endre praksis på måter vi ikke forutser i utgangspunktet. Mm. Og det var jo professor Clayton Christensen på Harvard School of Economics som lagde, etablerte dette ordet på 80-tallet, 80-90-tallet en gang. Og da brukte han jo blant annet noen eksempler på mikroprosessoren. Ja. Han har jo også vist hvordan musikken har endret seg slik at i dag så kan, vet jo alle hvordan man laster ned og ja. Hører musikk gjennom sin mobiltelefon, men det er ikke så mange år før siden du måtte enten kjøpe en plate eller enda tidligere gå ja. På en konsert for å høre musikk. Så det har jo blitt, så poenget hans er jo at det å høre på musikk i dag er ekstremt mye billigere enn det var for 100 år siden, og dermed tilgjengelig også for langt, langt flere. Ja, og det eksempelet synes jeg egentlig er ganske interessant, for de som først i sin tid fant ut hvordan man kunne digitalisere musikk, jeg er ganske sikker på at ingen av de så for seg Spotify med en gang. Og de som så fant opp Spotify, det var ikke platebransjen. Det var folk utenfor det tradisjonelle musikkbransjen på den tiden. Mm. Det synes jeg er interessante ting som det kan være verdt å reflektere litt over, fordi... Ja. Jeg tror det kan dukke opp også innen helse, så kan det dukke opp i kjølvannet av disse teknologiendringene, behandlingstilbud som vi ikke, eller måter å bruke det på som ikke umiddelbart er oppe i dagen for oss som står midt oppe i det. Ja, hadde du latt plateselskapene, de store plateselskapene, Sony og så videre, fått styre den digitale utviklingen, så hadde vel neppe fått Spotify? Nei, det tror jeg også er ganske klart. Og det skjer enormt mange ting innenfor behandling, altså innen diagnose, det har vi vært gjennom. Behandling har vi også vært gjennom. Vi skal nå på tampen av denne samtalen, vi skal gå gjennom noe av disse mulige nye behandlingene som teknologien muliggjør. Altså, og vi kommer i egne podcast-episoder inn på disse. Men vi snakker om målrettet behandling. Det har vi snakket om der denne legemiddelet, den angriper drivermutasjoner i kreften, så kreftcellen slutter å vokse eller dør. Og det er det man gjerne kaller presisjonsmedisin, som du så nevnte. Ikke sant? Det vokser, nå kommer det mange nye slike legemidler. Helt klart. Vi har jo allerede vært innom noen av det, altså, i hvert fall sånn som det vurderes per i dag. Så PARP-hemmeren er jo et eksempel. Du får det hvis du har den genfeilen og ikke den andre. Det andre eksempelet med dette agnostiske legemiddelet er jo et annet eksempel, hvor man da mener å ha funnet medisiner som virker så lenge du har akkurat den type genfeil. Det er jo et felt hvor det skjer veldig mye spennende. Egentlig. Så har vi det som sikkert mange av våre seere og lyttere har hørt om, CAR-T-behandling. Altså, Emily Whitehead var den første som ble behandlet med dette helt tilbake i 2010. Hun hadde en blodsykdom, akutt lymfoblastisk leukemi. Hun ble kurert for sykdommen, ville hatt en tragisk utfall. Ja. Kan du bare raskt gi oss et lite innblikk i hva denne teknologien representerer i dag? Ja, nei, det er jo, hva skal jeg si, et eksempel på at man bruker, hva skal jeg si, spiller på vårt eget immunforsvar og manipulerer det. Men også her er genteknologi helt sentralt, for man gjør jo genmodifiseringer av, man tar ut noen av pasientens celler, som er immunceller, som da skal forsvare oss, og så gjør man modifiseringer som gjør at med hjelp av genteknologi, som gjør at disse cellene plutselig blir gode til å gjenkjenne kreftcellene som noe fremmed, og behandler de på samme måte som de behandler et virus eller en bakterie. Så det er veldig spennende teknologi, og et eksempel på hvordan vi modulering av immunforsvaret kan være med på å bekjempe kreft. Vi har jo den tradisjonelle immunterapien også. Litt mer sånn, den som kom for 10-12 år siden. Ja. Og CAR-T, bare for å ta det, da bruker man en vektor, et leveringsmekanisme, er et ufarlig virus, og så putter man genendringen inn i dette, og så infuserer man disse T-cellene tilbake i blodet. Ja. Ja.
Og den kan godt være at den genredigeringen etter hvert vil bli gjort med andre metoder også, altså sånn CRISPR-teknologi og andre ting. Mm. Altså, det må jeg også si noen ord om. CRISPR, det har jo både fått god og dårlig PR. Det kan jo, som all annen teknologi, misbrukes. Men gi oss en kort innføring om hva CRISPR er i dag. CRISPR er egentlig et, ja, altså i utgangspunktet så er det et forsvarssystem som bakterier har utviklet, altså en del av noen bakteriers kall det immunforsvar, som de bruker for å beskytte seg mot virus. Det høres kanskje rart ut, men bakterier kan bli infisert av virus, og det ønsker de å forsvare seg mot på samme måte som vi ønsker å forsvare oss mot virus. Og da har de brukt CRISPR som gjør at de klipper i stykker DNA-et fra disse virusene når det blir sprøytet inn i dem. Men så er det noen som da, så det er bare, dette er noe som ble funnet opp sånn, med et ledd i grunnforskning, i helt tradisjonell grunnforskning, men så var det da noen smartinger som fant ut at dette her må vi jo kunne utnytte. Så ved å ta det systemet og lage det i reagensrøret i stedet for om du vil, så har man fått et redigeringsverktøy som gjør at plutselig så har man fått mye bedre muligheter til å gå inn og gjøre endringer i ditt og mitt DNA. Altså vi kan gjøre det mye mer presist. Du kan si at du har en genfeil i det genet. Da sender jeg inn denne CRISPR som du kan se på som en saks nærmest, som går inn og klipper i stykker akkurat det genet som du har feil i. Og hvis man kombinerer det med at vi vil ha satt inn noe annet i stedet for, så kan man også kombinere det med det. Så plutselig, det er en måte å redigere i denne kokeboka på. Er du født med, eller har ervervet deg en trykkfeil i kokeboka som gjør at du blir syk, så er det stort håp om at vi nå har fått redigeringsverktøy som gjør at det skal være mulig å fikse. Forløpig så finnes det ingen godkjente behandlinger vel for denne siste teknologien, CRISPR-teknologien, men den er på vei? Den er på full fart, tror jeg, og du kan si at i utgangspunktet så har vi hatt andre måter å prøve å sette inn gener, og genterapi har lenge vært en visjon som har egentlig hatt mange tilbakeslag, og det har noe med at disse her redigeringsverktøyene har ikke vært presise nok. Mens CRISPR er mye mer CRISPR og, for å tilføye noen andre teknologier, er mye mer presise, og sånn at nå har plutselig dette feltet med genterapi igjen fått fornyet vind i seilene, og det er stor optimisme og tro på at man etter hvert nå vil se flere og flere eksempler på vellykket genterapi hvor CRISPR og lignende teknologier blir tatt i bruk. Og så har du litt mer annen type genterapi som nå er i ferd med å innføres også i Norge. Som der kan vi si at der kommer nå hundrevis av potensielle nye legemer. Men hva gjør denne genterapien da? Nei, altså genterapien, det går jo særlig på de som da har, i begge de tilfellene du nå tar opp, så går det på pasienter som da har genfeil, altså de har skrivefeil i kokeboka si, for å holde oss til den analogien. Og dette fungerer som et retteprogram. Altså vi kan sette inn og gjøre, ok, nå har vi funnet ut hvor du har en feil. Da går vi inn og så klipper vi i stykker den gamle oppskriften som var feil, og så får vi satt inn en ny igjen. Det er liksom sånn veldig forenklet hva man tilstreber her. Noe av utfordringen for noen sykdommer er at, hva skal jeg si, på det tidspunkt man gjør dette, så har vi jo fryktelig mange celler, og du kan ikke sette en nål i hver enkelt celle i kroppen din. Så hvordan du får det liksom fraktet til alle de cellene som trenger det, det kan i noen tilfeller være en utfordring, men ofte så er det sånn at, hva skal jeg si, vi ser det for eksempel ved blødersykdom da, hvor du da mangler et gen, eller har feil i et gen som koder for noe som gjør at blødninger stopper, og at du får skorper og alt dette her. De produserer ikke en av disse faktorene. Men du trenger ikke å komme opp på normalt nivå for å korrigere dette. Altså kommer du opp på 5-10% av normalen, så har du liksom langt på vei løst det praktiske problemet. Sånn at dette må jo selvfølgelig gjøres for hver enkelt sykdom, så det er klart det er fortsatt en jobb, men med CRISPR og tilsvarende teknologier så har vi fått et verktøy som gjør at dette her er plutselig blitt mye, mye annerledes. Og det er hundrevis av kliniske studier
underveis, og som nærmer seg fase 3, og noen vil helt sikkert ikke bli godkjent av EMA og FDA, mens andre vil bli det. Ja. Dag, du har jo også gjort en gentest. Du skriver i boken din at det var vel MyGenome som du sendte inn, var det en spyttprøve eller en blodprøve til? Det var en blodprøve. En blodprøve, ja. Ja. Og da fikk du et svar. Ja, I og med at du skriver i boken, så er det vel offentlig. Ja, da, det er vel ikke noen det er vel ikke noen hemmelighet det. Nei, da, altså jeg gjorde dette tilbake i 2013 var det vel, og det fikk kartlagt da, det såkalt genomet mitt, altså alle genene mine, og bare sånn at jeg ikke, det skal ikke være noe reklame for at det er en veldig fornuftig ting å gjøre i dag. Det tror jeg ikke nødvendigvis det er for hvermannsen, men for meg var det interessant, fordi også som en læreeksempel, fordi vi begynner å ta i bruk dette, og da når du får så mye data, så er det ikke alltid opplagt hvordan du skal, hva skal jeg si, hvordan du skal håndtere det. Hva ønsker pasienter å vite, og hva ønsker de ikke å vite, og så videre. Mm. Men jeg fikk i hvert fall gjort det, og fant vel ut at jeg hadde, som de fleste av oss, hadde noen sånne såkalte bærertilstander, hvor jeg har en defekt kopi av et gen, og ja, hva skal jeg si, det var vel en ting som kanskje kan potensielt ha en praktisk nytte, men som illustrerer litt av det var at jeg fant ut at jeg hadde en genfeil i et gen som, altså hvis jeg hadde hatt genfeil i begge kopiene, både fra far og mor, så hadde jeg blitt syk, men det hadde jeg ikke fått. Jeg hadde bare en kopi, men når jeg kunne da lese at det å ha en genfeil i dette genet her, det gjør at du har en betydelig økt risiko for noen kraftige bivirkninger mot en bestemt type cellegift. Og det, da jeg så det, så vekte det min interesse, for da hadde jeg noen år før mistet moren min på grunn av brystkreft, og hun underveis så fikk hun en medisin på et tidspunkt som hun tok fysisk bare én tablett, og så ble hun så dårlig at det måtte hun slutte med. Mm. Og da jeg gikk tilbake og sjekket, så var det den medisinen som jeg da har en økt risiko for å få bivirkning for. Så jeg tror jeg vet at jeg har arvet den fra henne, og kan nå, hvis det skulle, jeg håper jo jeg slipper å få cellegifter, men hvis jeg skulle havne i den situasjonen at jeg trenger det, så kan jeg i hvert fall nå rekke opp hånden og si at jeg tror ikke det er den jeg skal ha, men det, kanskje det er en annen en. Så det er et annet eksempel på persontilpassning, altså at du også, en ting er at du kan treffe presist, men det andre er jo at du kan unngå å gi medisiner som gir bivirkninger i større grad etter hvert. Da. Mm. Du får, for det kan også genene si noe om. Mm. Du bør ikke ha akkurat den type medisin, fordi du har enten en genfeil eller en genvariant som Det er en spennende historie. Vi har akkurat startet en reise i denne podcast-serien. Vi skal kartlegge genene våre og behandlingen i den, som den persontilpassede medisinen nå muliggjør. Vi er heldige. Vi lever i en tid hvor vi har muligheter for å ikke bli alvorlig syke eller dø av kreft eller andre sykdommer. Ja, det er en veldig spennende tid. Jeg priser meg lykkelig over at jeg har havnet i akkurat dette feltet. Hvis du er av de som liker at morgendagen er litt forskjellig fra gårsdagen, så er det å jobbe i genetikken og i deler av medisinen hvor dette nå beveger seg fort, veldig inspirerende. Hvis vi skal rette blikket fremover, 10 år frem i tid, hvor tror du norske sykehus og behandlingstilbud vil være da? Dette er jo en ting som man helt sikkert blir møtt med at du tok feil, uansett hva jeg sier nå, men jeg tenker jo at når det gjelder særlig behandlingstilbudet, så er det klart at der må vi følge med på det som skjer internasjonalt, og det kommer ikke til å være Norge som lager nye behandlinger for alle disse sykdommene. Mm. Vi kan forhåpentligvis være med. Men jeg mener vi har egentlig gode muligheter for å henge godt med og være på høyden, helt på høyden når det gjelder å stille de nødvendige diagnosene. Men det er klart at noe av dette her er også snakk om, og det er mange ting som må skje, altså vi må utvikle også kompetanse, for det er klart at du skal ikke være gammel i legebransjen før en del av disse tingene her var ting som var kursorisk på pensumet den gangen du studerte. Mm. Mens nå er det plutselig blir det en større og større del av det, så det er mange, mange utfordringer på veien, men jeg mener vi har mye som ligger godt til rette for det, og det at vi også har et
en ting som jeg tror kan være viktig, det at vi, det, vi, vi, hvis vi lykkes med dette, så har vi det at vi har et norsk offentlig helsevesen med høy grad av tillit, og dette med personnummer og identifisering gjør at vi i større grad enn en del andre land har mulighet for eksempel til, også til å kunne dele data, for det også veldig viktig her. Kartleggingen av mine gener, det sier meg ingenting før jeg kan sammenligne det med hva som er i historie i andres gener. Altså, det er det som, noe av det som ligger i big data, og du må sammenligne med det som er rundt deg. Og der tror jeg vi har bedre forutsetninger enn en del andre land hvis vi evner å gripe muligheten. Mm. Det var optimistiske toner i en spennende tid. Du sa innledningsvis at store oppdagelser de har en tendens til å bli overvurdert på kort sikt og undervurdert på lang sikt. Det er vel ingen grunn til å tro at det er noe annet her, men nå er vi på lang sikt. Vi startet med Bill Clinton som rettet på en måte, fokuset for 20 år tilbake på The Human Genome Project. Det har tatt tid, ja. Men tror du vi er på et gjennombruddsstadiet nå? Ja, jeg tror for mange av disse, altså, sånn som jeg tenker på litt på dette feltet for tiden, så tenker jeg at akkurat nå så er det de tre viktigste muliggjørende teknologiene. Det er dette med DNA-sekvensering og kartlegging av gener. Det er dette med IKT, med inkludert kunstig intelligens og tungregning og regnekraft og alt det vi har der. Og så er det dette med behandling, hvor redigering av gener står sentralt. Det siste er det feltet som kanskje tross alt har kommet kortest, men der er det jo klare tegn nå på at dette, hva skal jeg si, løsner da. Sånn at det er riktig å si at jeg er optimist. Jeg tror diagnostikken er det vel det vi først får på plass, og så tror jeg vi vil se en gradvis økning. Den vil være litt mer gradvis av hvilke pasientgrupper som profiterer på en sånn detaljert kartlegging. Mm. Det blir en spennende reise. Tusen hjertelig takk for at du var med og kastet overflatelyset over et veldig, veldig kompleks, men også svært, svært spennende tema. Ja, takk for at jeg fikk komme. Takk for praten. Takk skal du ha.